Can you hear the choir sing? Can you hear the church bells ring? Promise var en låt jeg skrev til den serien som heter Hjem til jul. Låten handler egentlig om første jul etter du mistet noen, og hvor på en måte tomt det føles. Du går fra å på en måte bli et barn igjen hver jul, og da blir det veldig sånn hardt skille til nå. Og jeg er voksen. Det er så rart. Brutalt. Det er kjempebrutalt. Ja. Det er helt grusomt. Jeg føler jo at den nye versjonen er mer grand, på en måte. Eller jeg føler jeg har tatt et steg videre. Når jeg satt meg ned med den og liksom skulle forberede meg til du kom, så prøvde jeg bare å, hva kan jeg gjøre for å liksom like den bedre. Så jeg føler jeg liker denne versjonen enda bedre. Jeg har alltid drømt om å jobbe med Hilde. Hun er en helt utrolig bra artist. Synger steinbra, skriver dritbra låter. Hun er annerledes og står støtt i det, og det ser jeg veldig opp til. Og det er rett og slett en ære å ha henne med. Du kan ikke si sånt. Det er så lett. Men det er så sjukt hyggelig å få være med. Jeg er jo bare nervøs for å jobbe med deg. Men på en veldig fin måte, for det betyr så masse. For jeg har sett opp til deg i så sjukt mange år. Med en gang liksom du ble trygg og du var liksom sikker på hva det handlet om og klarte å liksom gjøre det til din ting, så var det jo liksom bare å si go. Og så sang du bare hele gjennom perfekt. Bare følte meg så sykt heldig for at du ville liksom gi låten litt av deg. Da. Takk. Takk for at jeg fikk lov til deg. Et vrak. Der har du en tåre. Dette er ekte følelse. God jul!